Introduksjon til Jonas bok. Boken forteller om profeten Jonah, som ble sendt til Nineve i nordøst, men flyktet mot vest, mot Tarsis. Profeten blir reddet fra en storm av en stor fisk sendt av Gud, og drar til Nineve med budskapet fra Gud. Folket omvender seg da, men Jonah blir sint fordi Gud sparer Nineve. Jonah var fra Gathhefer, en by i Galilea, og var profet i første halvdel av det 8. århundre før Kristus. Jonas bok åpenbarer at Gud, selv om han har en spesielt forhold til sitt folk Israel, også vil at folkeslagene skal få kjenne Guds frelse. Jonas opplevelse i fisken blir omtalt av Jesus som et tegn som peker mot hans begravelse og oppstandelse. Han viste også til Ninives omvendelse, og irettesatte sine ubotferdige landsmenn. Se Matteus 12, 39-41. Jonah betyr due. Jonas bok, kapittel 1. Herrens ord kom til Jonah, Amittais sønn, og det lød slik. Bryt opp, gå til Ninive, den store byen, og forsyn ut over den, for deres ondskap har steget opp for mitt ansikt. Men Jonah brøt opp for å flykte til Tarsis, bort fra Herrens ansikt. Han dro ned til Joppe og fant et skip som skulle seile til Tarsis. Han betalte hva det kostet og gikk ombord i skipet for å reise med dem til Tarsis, bort fra Herrens ansikt. Men Herren sendte en sterk vind over havet, og det ble en kraftig storm, så skipet sto i fare for å bli knust. Da ble sjømennene redde. Hver mann ropte til sin Gud, og skipslasten kastet de på sjøen for å lette det for vekten av den. Men Jonah hadde gått nederst i skipet. Der la han seg ned og sov tungt. Da kom kapteinen bort til ham og sa, «Hva er det med deg som sover så tungt? Stå opp og rop til din Gud. Kanskje din Gud vil huske på oss, så vi ikke går til grunne?» De sa til hverandre, «Kom, la oss kaste lodd, så vi kan finne ut hvem som har skyld i at denne ulykken er kommet over oss.» Så kastet de lodd, og loddet falt på Jonah. De sa til ham, «Vi ber deg, fortell hvem som har skyld i at denne ulykken er over oss. Hva er ditt oppdrag? Hvor kommer du fra? Hva er ditt hjemland? Fra hvilket folk kommer du?» Da sa han til dem, «Jeg er en hebreer. Jeg frykter Herren, himmelens Gud, han som har dannet havet og det tørre land.» Da ble mennene grepet av stor frykt og spurte ham, «Hvorfor har du gjort dette?» De visste at han hadde flyktet fra Herrens ansikt, for det hadde han fortalt. Da spurte de ham, «Hva skal vi gjøre med deg for at havet kan legge seg stille for oss?» For havet ble stadig mer opprørt. Han sa til dem, «Løft meg opp og kast meg i havet, da skal havet legge seg stille for dere, for jeg vet at det er jeg som er skyld i at denne kraftige stormen er kommet over dere.» Mennene rodde hardt for å komme tilbake til land, men klarte det ikke, for sjøen gikk stadig høyere imot dem. Derfor ropte de til Herren og sa, «Å Herre, vi ber deg, la oss ikke gå til grunne for denne mannens liv, og la ikke uskyldig blod komme over oss, for du, Herre, har gjort det som har behaget deg.» Så løftet de Jonah opp og kastet ham i havet, og havet holdt opp å rase og ble stille. Da ble mennene grepet av stor frykt for Herren, og de ofret slaktoffer til Herren og avla løfter. Jonas bok, kapittel 2. Herren hadde sett ut en stor fisk som skulle sluke Jonah. Jonah var i fiskens buk i 3 dager og 3 netter. Da ba Jonah til Herren sin Gud fra fiskens buk, og han sa, «Jeg ropte til Herren i min nød, og han svarte meg. Fra dødsrikets dyp ropte jeg, og du hørte min røst. For du kastet meg i dypet, ut i havets hjerte, og vannstrømmene omga meg. Alle dine bølger og dine brottsjøer gikk over meg. Da sa jeg, jeg er kastet bort fra dine øyne. Likevel vil jeg igjen se opp mot ditt hellige tempel. Vannene trengte seg inn på meg helt til sjelen. Dypet lukket seg rundt meg. Tang viklet seg rundt mitt hode. Jeg for ned til fjellenes grunnvoller.
Jorden med dine bommer lukket seg bak meg for evig. Men du førte mitt liv opp fra graven, Herre min Gud. Da min sjel ble kraftløs i meg, husket jeg på Herren. Min bønn steg opp til deg, inn i ditt hellige tempel. De som holder seg til tomme avguder har forlatt din miskunnhet. Men jeg vil ofre til deg med takkesangens røst. Jeg vil holde det jeg har lovt. Frelsen er fra Herren. Så talte Herren til fisken, og den spydde Jona opp på tørt land. Jonas bok, kapittel 3. Herrens ord kom til Jona for andre gang, og det lød slik. Stå opp, gå til Ninive, den store byen, og forsyn for den det budskapet jeg sier deg. Så sto Jona opp og gikk til Ninive etter Herrens ord. Ninive var en stor by for Gud, 3 dagsreiser i utstrekning. Jona begynte å gå 1 dagsreise inn i byen. Så ropte han ut og sa, «Om 40 dager skal Ninive ødelegges!» Da trodde folk i Ninive på Gud. De ropte ut en faste og kledde seg i sekkestrie fra den største til den minste. Ordet rammet også Ninives konge. Da reiste han seg fra tronen, la av seg kappen, dekket seg med sekkestrie og satte seg i støvet. Han lot dette bli bekjentgjort i Ninive. Dette er kongens og hans stormenns befaling. Ikke noe menneske eller dyr, storfe eller småfe, må smake mat. La dem ikke ete mat eller drikke vann. Både mennesker og dyr skal dekkes med sekkestrie. De skal rope til Gud av all kraft. De skal vende om, hver og en fra sin onde ferd og fra volden som henger ved deres hender. Hvem vet? Gud kunne vende om og angre, ja, vende seg bort fra sin brennende vrede, så vi ikke skal gå fortapt. Da Gud så deres gjerninger, at de vendte om fra sin onde ferd, da angret Gud den ulykken han hadde sagt han ville føre over dem, og han gjorde det ikke. Jonas bok, kapittel 4. Men Jona synes meget ondt om dette, og han ble rasende. Da ba han til Herren. «Å Herre, var det ikke dette jeg sa da jeg enda var i mitt hjemland? Derfor flyktet jeg den gangen til Tarsis, for jeg vet at du er en nådig og barmhjertig Gud, sent til vrede og rik på miskunn, en som angrer det onde. Derfor, Herre, ta nå mitt liv fra meg, for det er bedre for meg enn å leve.» Da sa Herren, «Er det rett at sinnet blir opptent i deg?» Så gikk Jona ut av byen og satte seg øst for byen. Der lagde han en hytte og satte seg under den i skyggen, så han kunne se hva som ville skje med byen. Herren Gud hadde utsett et kikajonplante og lot den vokse opp over Jona, så den kunne gi skygge over hodet hans og lette ham for tungsinnet. Jona gledet seg stort over kikajonplanten. Men da det grydde av morgen neste dag, utså Gud en orm, og den stakk kikajonplanten så den visnet. Da solen sto opp, lot Gud det komme en glohet østavind. Solen brant på hodet til Jona, så han ble helt avmektig. Da ba han for seg at han måtte få dø og sa, «Det er bedre for meg å dø enn å leve.» Da sa Gud til Jona, «Er det rett at sinnet blir opptent i deg på grunn av kikajonplanten?» Han sa, «Ja, det er rett at sinnet blir opptent i meg like til døden.» Men Herren sa, «Du har medynk med kikajonplanten som du ikke har strevd med, heller ikke har fått til å vokse. Den vokste opp på en natt og ble borte på en natt. Skulle ikke jeg da ha medynk med Ninive, den store byen, der det er mer enn 12 ganger 10.000 mennesker som ikke vet forskjell på sin høyre og venstre hånd? I tillegg er det en mengde buskap